førerposisjonen. Flott utsyn, hele 360 grader. Toalettrom foran, og vask. Og dusj. Kjøleskap under førerstolen. Grove, solide tekstiler. Og dette er en smart løsning, for her tar man bare dørken opp, og så er det, jeg vil si, 2 sengeplasser til veldig gode venner på babors side, og en ganske lavt under taket, men for all del, du skal jo bare sove, og når gulvet står oppe og man ligger her, så kan jeg ikke si at det er noe veldig stort problem. Hvis man vil på tur, så vil man på tur. Og en sosial plass til morgenkaffen. Det oser jo av kvalitet. Det er skikkelig håndverk. LED-lys forover, søkelys, dekkslys. Praktisk. Alt er tenkt på. Drenering til dekkspyling og dusj på akterdekket. Og lagring selvfølgelig. Fender og tøv med dreneringshull så klart. På begge sider. En fin båt. Da har vi vært i den minste. Nå skal vi i den største, 46 fot. Se her, ja. Hvor er vi, Andersen? Nå er vi i Targa 46, flaggskipet, det finske superbåtmerket, som nordmenn jo er veldig, veldig glad i. Men det er classy båter. Veldig classy båter, og nå snakker vi altså størrelser som lett kunne vært Sunseeker eller Princess, men det er allikevel 2 vidt forskjellige ting, både i utforming, men også i båtstil. Det er ikke noe bedre det ene enn det andre sikkert, men det er 2 forskjellige publikum, har jeg inntrykk av. Skal vi begynne ute? Ja, vi begynner ute. Veldig hyggelig salong bak her, på begge sider. Og her er det... Og furtebenken, som Kristian kaller det. Furtebenken, ja. Kalesje rundt. Ja. Jeg liker jo 3D-tallene. Det er også fullt mulig å fjerne alt tak bak her. Forholdsvis enkelt. Her er det trygt og godt å gå. Den kan tas opp for lettere adgang. Trappetrinn der, og så tas den av. Så er du på brygga. Solseng. Ja. Enkel løsning på puta for å lufte fra lugaren. Ja. Og hvis vi ser oppå her, så ser vi ekstreme lys i midten, dekkslys foran på hver side, og søkelys ute på styrbord. Så her skal du i hvert fall ikke ha noen problemer med å kjøre båt i vintermørket. Nei, så det var dette vi skulle hatt fra Horten til Skjærholden? Ja, absolutt. Fordekket med denne, sånn at man kan ta et steg ned og komme seg på brygga. Veldig trivelig den plassen foran her. Og så liker jeg Targaen som har dette at rutene går fremover, men ikke så veldig. Det ser ikke så aggressivt ut, det ser hyggeligere ut. Båtsaken. Her står båtsaken. Snedig detalj. Det er fint. LED-lys oppunder rundt hele. Veldig fint flott. Med disse inn- og utgangene fra midtskips. Her har vi altså en kjempesalong. Førerposisjonen med dobbel Raymarine. Og her igjen den nyere kontrolleren. Der har vi knappene til XL-skjermen. 16-tommer der, tenker jeg. Og Humphrey stabilisator. Den nyere joysticken. Volvo Penta. Motordata. Kartbord. Veldig kjekt. Med en 220 og en til begge USB, både C og A, B. Og til kulepenner og linjaler og passer og parallellforskyver og alt det du måtte ha for å jobbe med kartene. Fin sofa i fartsretningen ved siden av båtfører.
Og veldig mye fin lagring. Hva sier du, Lili? Jeg liker at du får følelsen av å være i en båt. Ja, Og det er jo selvsagt 3D-tallene som gjør det. det er veldig fint. Og veldig solid. Ja. Veldig greit. I like. Ja. Vet ikke, hvis jeg sitter her og du skal se på favorittprogrammet ditt, er jeg litt usikker da. Du er favorittprogrammet mitt. Ja, ok, så bra da. Jeg liker at de har tenkt på strøm, både USB og 220 på strategisk plasserte punkt. Her. Der. Rett og slett en fjøl. Smart. Kartlampe. Da går vi ned. Foran Der har vi en furteseng. til matrosen. Eller kaptein. Ja, Litt eller usikker. et av barna. Ja. Her har vi til heng. Ja. Det lukter kjempegodt inni her. Hvordan er badet? Ja, det er med dusj. Det er dusj. Jeg liker nok best når, altså denne størrelsen på båten Ja, burde egentlig hatt dusjkabinett, eller heng i hvert fall. Ja, og det er ikke noe... kan jo henge opp sikkert her da, men greia er at den henger der. Ja. Jeg føler at man dusjer i alt blir så vått Ja, og sprut. Men jeg er enig med deg i det. Ja. Sengen her, også med 220 og USB. På begge sider kan du lade telefonen din. Og disse fine lagringsrommene. Og finishen på trearbeidene er jo helt targa. Ja. herlig. Jeg tror de har puttet inn skuffer til lagring der de kan. Ja. Det Det er ikke mye overalt. luft i denne båten som ikke er benyttet. Nei. Her kan man også ta ned fotbøyle Ja. for de som sitter her. Ja. Når det blir så stort og tungt som denne her, så er det klart da er det kanskje greit å ha noe å holde seg i. Ja. For den kan opprettholde en viss hastighet i en viss sjø. Og her styreposisjon akter. Veldig kjekt for tillegging. Utsynet er jo perfekt. Også noe vi jo kjenner fra norske Viknes. Og her er det faktisk satt inn på begge sider. Ja. Så uavhengig av hvilken side du legger til, så har du joysticken og kan manøvrere båten i alle retninger. Også på babord-side. Veldig smart. Her kommer det jeg etterlyste. Her skjønner du. Ja, Det var akkurat som de brågjorde det ferdig. ja. Her er jo den dusjen du ville ha. Ja, her er den. Da gikk det jo fint da, med denne størrelsen her, å ha en ordentlig dusj. Det henger også et dusjhode her. Ja, og det er sluk. Og sikkert dusjpumpe i gulvet under deg også. Den var kanskje ikke så pen. Nei. Jeg skjønner at man trenger en vifte, men designet der kunne kanskje ha vært uppa litt. Ja. Når finishen ellers er så bra. Nei, nå var jeg pirkete, Det kjenner jeg. er vanskelig å trekke ned på grunn av den, men jeg skjønner Ok, hva du da. mener. Her har vi en god seng, som faktisk da er... Den ødelegger ikke privatlivet for Masters Cabin, for den har jo egen dør, og ser slik ut. Her tror jeg nesten man kan velge. For det er veldig fine sovelugarer uansett. Og her er det gode skap. Veldig dype, der var det mørkt. Og igjen, strøm og brytere riktig plassert. Og der kan du ha Donald-bladene dine. Ja. Ja, veldig bra. Ja, det er som vi sa. Det er ikke mye plass i denne båten som ikke er utnyttet. Det er ikke mye luft, det er ikke mye tomrom bak veggene som ikke de har klart å få lagring ut av. Sikringsskap med full oversikt. Her har vi også sikringer. Skikkelig tilgjengelig og oversiktlig. Hvis du blir sliten når du holder på, Ja. kan du bare legge deg litt nedpå. Ja, sant det. Å nei, en sikring til. Nei, men jeg hvile meg litt. Bare legge meg litt. Var det sånn at du fikk en avtale om motorromsinspeksjon Ja. for støvkosten? Yes. Se her, ja. Oh, nice. D6 IPS 650. Her var det skikkelig ryddig. Og med IPS-poddene så er jo denne båten en drøm å
å håndtere når du skal legge til. Og det at de har en styreposisjon på hver side akter, gjør jo tillegging til en drøm, uansett. Der jo podden til IPS-en, så der sitter jo propellen ned, fremovervendt. Og der den andre. Det eneste jeg spent på, det hvordan man går ned der. I'm not going down, but for access for the user, is it to step there? Yeah, you can step if you want. Okay, no, I don't. It's not necessary. Yeah, okay. So for the owner, it's to step on the engine on the top and then go down. Yeah. Da skal vi gå opp, ja. Aha, yeah, right. Shoes, Yeah. and then you have the freezer, here the fridge. Yeah, very smart. Her har de satt inn kamera også. Veldig fin styreposisjon fra Flybridge. Også her, double Raymarine-installasjon. Selvfølgelig akkurat samme kontroll som du har nede. Det stilig med 4 styreposisjoner på en båt. Og her det jo IPS, så den går jo helt sidelengs også. Båt for meg. Ja, det jo en enda mer nøyaktig joystick-kjøring enn vi har. Siden vi har på drev som peker bakover. IPS-en jo enda mer fleksibel på det og går helt sidelengs. Jeg helt overbevist om at denne båten her laget med tanke på at en person skal kunne gjøre alt alene. Majestetisk oversikt. Veldig hyggelig å få komme ombord i Targa 46. Sånn, til alle dere som ville se Targa. Da har vi sett den minste og den største. De har jo også 32 liggende her. Og 41. Jeg ikke sikker på hva som kom først, men jeg har inntrykk av at Targa var først på banen, og at Sargo har kommet til. De har en premiere på en 45-fot som ligger her, og det har jo veldig mange fellestrekk. Vi skal imidlertid videre til Elling nå. Der ser vi Sargo-serien som starter på 28 og går opp til 45, som har premiere her. Delfia. Og det jo morsomt når det står at det dieselfremdrift, men det fordi at de også har elektrisk. Så her kan man velge på Delfia 11 om man vil kjøre elektrisk eller med diesel. Anton van den Bos. Yes, hello. Pleasure Welcome. to meet you. Thank you very much. Welcome at the Elling stand. Elling stand, which is your company, It's my company. and it's kind of a family business. It is a family business. My son works here and my younger son also works in the company. Yeah. So it's a family business. It's existing already for 27 years. Yes. And we make fantastic power boats. The 49-footer, the Elling E4, and the 65-footer, the Yes. Elling E6. Yeah. The boat is always optimized on safety. Yeah. Safety is the most important. It is CE category A. It is self-righting like a lifeboat, so we go beyond CE category A. Yeah. And it has a backup engine. So you can always get home if the main engine stops. This is That is the the main? standard main propeller, Yeah. and here we have the foldable propeller, Yes. Yes. and it has its own rudder to Yeah. make also maneuvering on the small engine possible. Yeah. The main engine is 480 horsepower Volvo Penta D6. Yes. The spare engine is a Volvo Penta D1 Okay. of 30 horsepower. That brings it up to 6 knots. Yeah. And with the main engine you can go up to 17 knots. And I crossed the Atlantic Ocean with one of these. You did? I did in Oh. 16 days. Wow. From the Canaries to the Caribbean. Yeah. Fantastic trip. But with standard fuel capacity or extras? I had some extra fuel, Yeah. 1,000 liter extra on the aft deck in drums, Yeah. which is no problem for stability because the stability of the boat is fantastic. Yeah. Wow. Here you see the large aft deck. You can sit around the table. We have nice seating here. This is the fender holders. Yeah. But in the marina you throw the fenders overboard and you put a cushion over it. You have storage for 2 folding bicycles. This is the new radar arc. Yep. It is external, which gives the pilot house a little bit more space. I will show you.
You do it like this. Yeah, so you can get under the bridges. You lower it with one hand, Yeah. and then the height Yes, is dramatically 3 meter lowered. 45. So you can go inland waterways all the way to the Mediterranean Sea. Yeah. There you go. And that's very, it. Very clever. If we enter the boat, you can see, you can feel that there is more space now in the new pilot house. The slide roof opens electric, and when you close it, a compressor inflates a rubber seal, and then it's watertight. Yeah. That makes the boat self-righting. The windows are double glazed, and the window frames are also insulated, so you get no condensation on the window frames. So that is very important also, especially in Arctic conditions, Yeah. because you can use the boat also in the winter time. When it's freezing outside, we have central heating inside, so inside it can be plus 20, outside minus 20, Yeah, no yeah, problem. The main engine throttle is here, and the spare engine is an old-fashioned throttle with cables. So if you have a lightning strike, the main engine might stop, but you can always get home with the spare engine. The latest models of bow and stern thruster, they are nowadays brushless, Yes. which means that they never can run hot. Sleipner thrusters, proportional, that is standard with the brushless thrusters. Yeah. We have electronic operating panel here. Yeah. You can see how much fuel you have left. You can see how much water you have left, and you can operate the lights and all the electronics from up here. Yeah. There is a backup system. If your computer is broken down, you can always override the system manually. The window in the front operates electric, so you can close it, open it electrically. Yeah. You This can window open the aft manually, window that goes up. Yeah. And here you see the lower salon with a huge seat, nice sitting. It's a comfortable Yeah. lounge seat area, and you can lay down, have a nap on this couch. Pop-up TV, you can fold it down very easily. Yeah. You can choose either ash wood, cherry wood or mahogany wood. Here we have the bathroom for the guests. Yeah. The bathroom, proper toilet, a good shower where you can step down 10 centimeters, Yeah. and that gives you also very tall people, unlike me. Very tall people can stand under the shower head. Yeah. This layout is the most flexible layout. You have a double bed plus a single bed, so if Yeah. you have a couple with a kid, they can sleep in the front. And then we have the office in the side cabin. Ah, yeah. It's a nice desk. It comes with a stool. You sit here, you can work here. But if you have an extra guest, you can store mattresses in this hatch, Okay. and you can put them over the desk, and then you have an extra bed, a hanging Great storage, yeah. locker. Yeah. And then we have the galley. Most is written about this galley because it's as big as a galley at home. Yes. We have a proper 4-zone induction cooktop. We have an extraction fan. We have drawers for pots and pans and your cutlery. We have the washer-dryer combination is here. We have the dishwasher, a proper full-size yeah. dishwasher. Here we have the wine cellar, which is very important. It's in 3 hatches, so you can store enough bottles for ocean going. Yeah, huh? very nice detail. You start the generator in the galley if you want to cook, Yeah. and your batteries are low. It's lithium-ion batteries. You can also cook on the batteries, but if the battery is low, you start the generator from here. Yeah. Here we have storage for food and storage for your crockery. Yeah. Proper fridge, proper freezer, and a microwave oven combination. And here's the owner's cabin. It's a nice size, 2 meters by 185, so a queen size bed, which is very comfortable. But we have also a second bathroom for the owners. Yeah, with a proper shower room. Towel heaters. Yes.
The central heating system in the boat is a Cabola diesel heater that heats up water. The water goes through radiators like at home, so you have very comfortable heat. Escape hatch here. Here we have the spare engine that is half under the bed. Okay. And you can reach it through here. Very easy to do maintenance on that. The main engine is in the center of the boat. And in the galley there is a big hatch you can take off and you can do all the maintenance on the engine. All around the engine there are panels like this. Yeah. And so you can walk around the engine without entering an engine room. Yeah. And that is very important. You have the oil filters, the fuel fine filter. The water strainer is under here, under the water filter. Yeah. The seawater strainer is here, so you can take 5 bolts off. Yeah. And you take the impeller out if it's broken. There is a raw filter in the back. Mm-hmm. That's a Raycor filter. It can be also double. And there is a hatch behind it in the back. Yeah. So you can reach it very easily. Also on the other side, there are 2 hatches, that one and that one. Yeah. So if you want to replace the V-belt, you open that hatch. And if you want to have to replace the starter motor, you can reach the starter motor from the other hatch. If the engine is broken, which we don't hope of course, but it happens. Yeah. We have made over 350 boats, so it happens now and then. Yeah. You have to replace the engine. The engine can be replaced by 2 people in one day by taking off this panel, by taking out these cupboards and this panel, and the seat in the deck house you can take off, and then the engine can be removed through the slide roof. That's about it. It is, and it's fantastic, and we're so happy that you guided us through it. Nice, no problem. Thank you very much. Bye bye. Så denne båten her kan gå rundt uten å ta inn noe vann. Ja, den kan det. Det er altså til og med en kompressor som fyller opp, eller gjør at den suger seg fast i luka som glir over. Så den blir 100% vanntett. Og han nevnte jo dette med vinduene også. God Ok. plass. Veldig god plass. En veldig fin båt. Er det fenderlagring der også? Og fullt utstyrt, slik denne båten ligger her, koster den 1,3 millioner euro med nederlandsk moms, som er 21%. Så da blir det jo litt mer, og så kursen. Det er veldig mye penger, men du får også veldig mye båt. Vi haster videre. Nå, Princess. Owners and invited guests. Benny Martinsson, hej. Hej. Tack för att vi får komma ombord i din vackra Princess X80. Just nu står vi ombord i en Princess X80. Ja. Och den här fina modellen kan man få som Y80, S80. De har sålt på 3 år 74 stycken av denna modellen bara. Princess har ju då, bygger båtar från 40 fot till 106 fot. Den bygger runt 150-200 båtar om året. Princess har 40 årsställare runt i hela världen. Vi är den 3:e största årsställaren de har. Så vi säljer någonstans runt 25 båtar om året.
Hvis du skulle fremholde 3 ting ved båten som du tenker dette må folk få med seg. Om du tänker vi lever i Skandinavien, Ja. det är inte alltid solsken, så är det en fantastiskt bra båt för Skandinavisk marknad. Det de har valt då det är att de har ingen styrplats nere i den här båten. Då kommer man utnyttja hela här för boende. En stor fin härlig salong. De har pentry i centrum. Man kan få där framme en matsalsgrupp eller hytt. Och nere är det då 4 hytter. Sen har du längst bak det manskapet då. Det kan vara 3 besättningsman och så 2 mandislar. Så att, men vi ska göra så att vi ska gå upp och titta på överdäck, så ska ni få se, så förstår ni med en gång själva. Det som är fint nu då, så är man då här uppe. Här har du styrplatsen. Man kan få en stol, man kan få 2 stolar. Full navigation. Vill man se på TV trycker man på en knapp där, så kommer TVn upp. Titta här. Ja. Och vill man mörklägga i båten kör man ner persiennerna då, så kommer de här. Man kan grilla här ute. Och här finns ju kylmaskin, ismaskin, här finns ju allting. Denna båten har blivit utsedd till en bland de bättre 80-fotarna i branschen. Nu är vi bak här crew bor. Ja. Här finns till 3 stycken. Här har du pentry, du kan laga mat, du har spis och allting. Här är toalett, här är dusch. Så ska vi gå in i maskinrummet. Ja. Hurra! Ja. Ja. Här är 2 mandislar på 2200 hästar styck, V12. Och titta bara här på elsystemet på båten. Ja. Har ni sett? Ja. Ja. Och så att det är olika färger. Det är kvalitetssäkring. Man kollar det så att kabeln verkligen sitter fast. Ja. Man gör likadant på motorbäddarna. Det är en röd linje. Ja. Ja. Det är bara att kolla det så att det är riktigt gjort. Ja. Sen har vi våran kära Norge då, Sleipner. Ja. Där har de då sitt maskineri där. Ja. Och den här båten är utrustad med fenor för att båten ska vara stabil Stabilisator. i sjögång då. Ja. Så att det här kommer från Fredrikstad då. Ja. Sleipner är ju ett av världens ledande inom sitt segment. Ja. Gör fina produkter, de har hög servicenivå och ett väldigt bra företag att göra med. Här har vi då den nya Princess F58 som har blivit en enorm succé för varvet. Har sålt ett antal här på mässan också. Och här har man då skepparhyttbaken denna med. Man kan få 2 kojor, man kan få 1 koj. Och där är toalett och dusch. Men sen kan man också ha det som ren stuv. Ja. Om man inte vill ha någon boende utan man ska ha med sig cyklar, Ja. drickebackar Lasarettet. och allt vad man nu tar med sig på en båt man egentligen inte behöver. Man har det ändå. Falliat. Och sen här har de en bra tittdäck. Där har man en sybop. Och här kan man lägga linor och sånt. Ja. Perfekt. Och man kan även beställa om man vill ha en grill och en kallsvarmvatten här med. Så man kan ta makrillen direkt upp i pannan med en gång. Ja, ikke sant? Den här båten då har du pentry här. Det står fin pentry ihop med sittbrunn. Här har du då även så du kan sitta och äta här. Du kan fälla upp det här bordet. Bra matsalsplats. Och sen har vi då här inne en stor härlig salong. Man kan sitta, se ut. TVn kommer upp här. Här är 2 stycken fina stora till att köra. Man kan stå upp och köra. Det är väldigt skönt. Man går ut lite sjögång och här är 2 stora fina plottrar och så vidare. Sen är båten utrustad med 3 kabiner. Ja. Här är då en förpik med toalett in där. Där är en hytt in där. Ja. En extremt fin ägarhytt bak här. Titta här. Ja. Vi ska gå på flybridge. Vi gjør det. De er så fine, de store vinduene. Takk. Ja. Her kom grillen. Sen fäller man ner den här bilen med toppen. Fäller man ner den här. Då ligger den här framme. Ja. Och den är lätthydraulisk. Bara trycker på en knapp här. Sen kan du få båten med en sån hardtop också då. Och det är en F65 som står där då. Jag är båtkonstruktör Ja. och byggt båt. Känner till en varumärke som heter Nordväst.
Ja, ja, ja. Det är jag som är Nordväst. Aha. Det är jag som har designat Nordväst och konstruerat Nordväst. Ja, vi har byggt 650 Nordvästbåtar, men idag representerar vi Princess. Ja. Så vi har hela vårt varv som jag har, det var ju där vi byggde alla Nordvästbåtar. Och där alla då Princess som kommer till Skandinavien går först till oss, så går vi igenom allting. Så att vill ni komma ner och göra reportage på ett varv så får ni gärna göra det. Tusen takk, Benny. Vi snakkes. Ja, det var en veldig hyggelig kar. Ja, Og at han er Nordvest-mannen synes jeg også var veldig gøy. Det er jo veldig mange norske båteiere som har et godt forhold til Nordvest. Det er vel kanskje litt sånn som Viknes er i Norge, hvis ikke jeg tar helt feil nå. Nå har jeg jo snakket om teppene i Suncycle. Da vil jeg fremheve veldig gode teakul å gå på her. Det er jo en typisk Princess-utsikt. Og dette er altså 58. Princess 65. Nedgang til crew og motorrom. Her ser vi at det er kanskje ikke motorrom-nedgang her. 2 sengeplasser, skap, full dusj. Her er det ikke galt å være mannskap, eller eventuelt barna i familien. Jeg vet om noen som hadde kost seg her. Ja. Magnet. Velkommen ombord. Hei, veldig deilig de teppene her også. Ja. Her tror jeg det er vaskemaskin og tørketrommel. Har du flyttet inn? Jeg har flyttet inn. Deilig med sånne skuffer. Mye lettere å finne frem. Ja. Det er fint. Stort og fint bad. Ja. Kjenner du at ikke det er glatt på gulvet? Ja, jeg kjenner det. Ja. Her er det samme tilgang til motor som vi hadde. Ja. Her står de. V8-ere. Mann. Sleipner-utstyr. Stabilisatoren til Sleipner. Aircondition til de forskjellige kabinene. Brannslukningsanlegg. Så tror jeg det er pumper til oljeskift, sånn at du pumper ut oljen i griset. Veldig ryddig, veldig oversiktlig, veldig sikkert. Var det tørket støv der nede, eller? Ja, jeg vil si at du hadde gjort en fin jobb her. Det er som det skal være. Ja, skal vi gå opp? Rett opp på kjøkkenet. Veldig hyggelig. Ja. Sjekk solsengen. Ja. Og vi lager mat. Er vi fri? Et øyeblikk.
Du kan ta ut Jeg må bare fenderne. hvile meg litt på den solsengen først. Ja, ok, ja. Sjekk den salongen da. Du kan ta opp fenderne når vi kommer utpå, vet du. Ja. Men er ikke det de som bor i nederste Jo, det er de. etasje Ja, som det- gjør det? Så det er det er jeg to som plass. bor der, egentlig. Her trenger jo ikke jeg å sekundere engang. Nei, her er det rimelig grei oversikt. Nei, lekkert. Ja. Og selv om det er morsomt å tenke i 80-fotsgaten, så hadde jeg nok foretrukket en sånn som denne, så man kan kjøre selv og få det ned på privat følelse. Og jeg sier ikke at de som har 80 fot ikke lever private båtliv, men det blir jo noe annet. Sånn jeg ser det, men jeg har aldri prøvd det, så hvem er jeg til å si det? Men jeg sa det allikevel. Så är det. Her skilles jo Lilly og mitt syn på båt. Det er jeg helt ærlig på. Jeg Dette ser flott ut. elsker vedbåt. Ja, jeg vet. Og det ser flott ut. Jeg er ikke der. Nei, men jeg tror jo på pent vær. Du kan bare lukke igjen døra. Ja. Jeg skjønner at dette ikke er en vinterbåt. Men da har jeg den rundt Ibiza. Ja, ikke sant? Ja. Sjekk taket. Ja. Deilig. Når det er sommer, så er det jo optimal sommer i en løsning som dette, med taket helt oppe og helt åpent ute. En sosial gruppe, morgenkaffe, soling, førerposisjonen. Her kan man ikke komme seg ut på sidene. Nei, men du kan åpne vinduet. De er tro til konseptet sitt. Stor, fin dobbeltseng i baugen. Med inngang til bad direkte og i gangen. Og her køye. Og her er eierens bad med toalett. Hyggelig sofa. Nå begynner det å bli sånn rart, for nå synes jeg en 50 V50 ser litt liten ut. Ja, sånn er det i hele denne hallen. Ja. Her ser alt smått ut hvis det er under 60 fot nærmest. Fiffig løsning. Ja, med utgangen der tenker du på? Ja. Sånn at du har en hel sitteplass, men så Ja. kan du gå rundt allikevel. Tauslasker imellom, skjønner viktigheten av sånne små løsninger som det. Og sånn luke som vi har. Hva har de under her, tror du? Kjølebrenn. Det er avrenningsmulighet i hvert fall. Stort kjøleskap. Rugbrød. Kaffen er servert. Adgang til badet. Ja, tenk deg at dette her er kortere enn T1, men så massivt med plass. Herligt. To og en halv dag har gått. Ja, de har det. Tiden er inne for å reise til flyplassen. Ja. Det har vært gøy. Det har vært gøy, inspirerende, morsomt. Veldig mange inntrykk. Ja. Veldig mange fine stands, veldig mange fine båter, veldig mye spennende utstyr. Men ingen store overraskelser, spør du meg. Jeg er enig. Nei, veldig stolt av å være norsk med tanke på hvor godt det har gått med de norske utstillerne, og hvor mange de er. Og det var det. Det var det. Men tusen takk for at du ble med. Det var veldig hyggelig. Takk for at du så på. Husk å like, og dele og kommentere. Og se gjerne på en video som dukker opp her et eller annet sted. Jeg er så glad for at du er med oss. Hei så lenge over og ut fra Ha det. Düsseldorf.